Andre ting med Expand er at vi kan gjøre denne her mer interaktiv i forhold til å få inn for eksempel web-sider og logo på en veldig enkel og ren måte. Da går vi på visning og view, og så velger vi web-browser. Da får vi opp et felt til venstre, som da er PC-ens interne web-browser. Så kan vi søke nå på Moodle, trykke enter. Da får vi opp, han har Google som default browser-søkemotor her nå. Men der kunne du lagt inn hva du vil. Så klikker jeg på moodle.org her nå. Nå er det sånn at jeg vil ha inn, jeg vil ta ikoner herfra. Hvis jeg bare klikker på hovedikonet til Moodle her, og drar det inn her, så blir, så legger jeg på nettadressen. Jeg får opp en link der automatisk. Det jeg vil nå, jeg vil ha selve logoen, og da går jeg på Moodle sin logoside. Skåler man ned her til ulike logoer og åpner den i den størrelsen jeg vil ha den. Sånn, der ligger den. Da drar jeg den bare inn, så slipper den oppå der. Og vipp, så har jeg fått en Moodle-logo rett inn i tankekartet mitt. Ja. Jeg kan også legge til vedlegg i et tankekart. Da markerer jeg der jeg vil ha et vedlegg. Jeg kan trykke da på bindersen og legge ved en eller annen fil på PC-en min. Det skal vi ikke gjøre nå. Vi kan også, i det man har, hvis man har for eksempel iTunes på PC-en sin, så kan man dra en lydfil fra iTunes og legge den inn på en knapp. Da ser du at det har lagt seg et underpunkt her som heter den filen her, Morristown. Da klikker man der, så spilles da filen i iTunes. På høyeste kan man kombinere ting. Hvis vi nå vil ha for eksempel en, hvis jeg vil lenke opp Moodle sin forklaring på dette med brukere for eksempel. Brukere. Så søker jeg her Moodle Users. Så har vi da Moodle sin side for alle sider rundt om i verden. Og da tar jeg tak i og kopierer nettadressen her oppe. Og så markerer jeg her. Høyreklikk og velger hyperlink. Og limer inn.